Og har fått gleden av å æren av å åpne dette fantastiske arrangementet og utstillingen. Så kjære gjester, kjære venner av Jacquard og de andre kunstnerne, som er da Merete, Kristina og Roald, som står her. Og dette er altså en out of space experience, vernissage og salgsutstilling. Det er veldig viktig at det er begge deler. Og jeg må bare si da, Knut Borge og jeg jobbet sammen i NRK før i tiden. Noen av dere var oppe og så på TV på lørdagskveldene da. Så pleide han å si til meg at hvis det kom noen fra out of space, så var jeg den første de kom til å ta med seg. Jeg vet ikke om jeg skulle ta det som kompliment eller ikke. Men uansett. Jacquard, du er en mann og en kunstner etter mitt hjerte. I den rekkefølgen, mann og kunstner. Jacquard, han tenker med hjertet, han maler med hjertet. Nei, nå er det noen som vil kjøpe et bilde. Og så, altså, jeg sier, særlig som maler, og det vil si han maler særlig sitt eget hode, som jeg kan garantere er fylt med det bildene uttrykker, altså kvinner, ville dyr, blomster, sex, lidenskap, galskap og kjærlighet. Fargerike og skumle klovner og kranier, ofte med øyne, mange øyne, som ser og observerer alt, kanskje også oss, alle oss tilskuerne, som ser tilbake, og slik skal kunsten være, i mine øyne. Eksplisitt og underforstått, eksplosiv og undrende. Noe for øyet, og mye for hjertet. Er du med på det? Ja, ja. For jeg har skjønt at vi kan egentlig bare se klart med hjertet. Og hjertet har som kjent et språk som forstanden ikke forstår, og et språk som Jacquard kan snakke med farger og pensler på lerret. Jacquard henger her. Og står her. Det er bedre med levende galskap enn død logikk, det tror jeg er noen som passer på sine bilder. Så må jeg jo spørre, har du selv et tredje øye? Ja. Aha, han tenkte seg litt grann om, men jeg er ikke helt sikker på hvor det er plassert. Ok. Det er ikke noe musikk her i dag, skal jeg synge et vers av en kjærlighetssang fra Skottland? Det er en gammel folketone, bare ett vers siden det var liksom litt musikk. Litt bobler er det da. For to the queen of hearts is the ace of sorrow. He's here today and he's gone tomorrow. Young men are plenty, but sweethearts few. And if my love leaves me, what shall I do? Hvor er Mona? Der er den. Merete, står her, henger der. Du har vokst opp på Jeløya? Ja. Og så holder du til Fredrikstad. I Fredrikstad. Der har du et atelier. Ja. For selv. Ja. Er du musikk? Ja. Og så har du flyttet det selv. Ja. Fant ikke jeg stort nok ved atelier i musikk. Du debuterte i 2015 og hadde 100 malerier på et og samme tema. Hvilket tema var det? Det handlet om de menneskene vi ikke ser. Aha. Mm-hmm. Ja, klart. I dine bilder så sa du til meg at vi kan nesten se hva vi vil. Vi ser noe nytt hver dag, hvis vi ser på det flere ganger. Og det tror jeg at jeg forstår hva du venter med. Vakre. Så du maler stort sett på de store formatene? Ja, gjerne større enn det også. Enda større, ja. Jeg så 4x4 meter og sånn. Ja. Og du har vært utstilt i Miami. Mhm. Og dette med Avenue, var det i New York da? Ja. Hvor hang du i New York? Eller det var på Six Fifth Avenue. Ok. Eller, hva heter det? Saks Fifth Avenue. S-A-K-S, ja. Jeg har helt oversikten. Jeg er ikke så veldig inne i disse fancy stedene. Det er jo fantastisk, da. Hæ? Hva henger der? Ja. Og så sies det om bildene dine at de bærer mysterier og hemmeligheter. Kan du avsløre én hemmelighet da? Eller jeg kan avsløre en hemmelighet at egentlig så hadde jeg tenkt til å bli kriminaletterforsker. Men så endte jeg opp med å studere kunst og da bli kunstner. Og egentlig så er det akkurat det samme. En kriminaletterforsker løser mysterier, mens en kunstner skaper de eller lager de. Ja. Det har vært en liten applaus, så hvis vi kunne...
Roald. Ja. Du fra Møre og Romsdal og Finnmark. Jo, hei det. Ja. Og snakker balsunning eller noe? Nei, aldri. Aldri det? Nei, aldri. Og nei, det kanskje er litt feil. Det blir feil, litt feil, ja. Ikke sant, ja. Men nå da, du bor... Nå bor jeg akkurat flyttet til Moss, egentlig, da. Jeg har bodd i Oslo av mange år i flotte Bergen. Flotte Bergen? Ja. Ser ut en trønder uten å funke. Ok, ja, men du har vært utstilt i Fredrikstad og Finland, så er jeg i samme setning. Ja, eller nå skal vi snart til Finland. Nå skal vi til Finland? Ja, da. Og du har ikke vært der, nei? Nei, det er første gang i Finland, faktisk. Ja, hvor skal du i Finland, da? Tøki, det er i hvert fall en plass der det nordiske akvarellselskapet har en utstilling som vi skal være med på. Det er spennende. Ja, så fint. Nå startet du med din kunstneriske virksomhet da? Ja, 35-40 år siden, noe sånt. Ja, jeg er gammel, vet du. Skryter? Ja. Det var okay. Det mange år siden. Og så har du fått fylkeskulturpris. Ja. Det var her i Østfold. Det var i Sogn og Fjorda. Var det i Sogn og Fjorda? Yes, da har jeg bodd i mange år. Ja da, det var i Sogn og Fjorda. Der ser du. Jeg er så ny her at det tar nok 40 år før jeg... Ja, men det er godt at du er optimist. Jeg er det. Ja, 40 år. Men du henger nedover inni gemakkene. Ja. Dere må gå og se, det er altså noen fabelaktige, sakrale... Både elementer og bilder og kirkebilder og... Det mørke rommet. Det mørke rommet, ja. Hvorfor er du så interessert i kirke? Det er vel noe med at de liker å male bilder som er litt sånn fresige på mørke farger. Og da er liksom mørke kirkerom med glassmaleri eller mørke høstkvelder, det liker det. Urnestav kirke, for eksempel, med lys og mørk. Det passer jo spesielt godt nå, da, når vi ser på været. Ja, ja. Ja, det er det. Kristina henger der, og det er fabelaktige farger. Du har stilt ut i Møllebyen før, i kinokjelleren, House of Foundation, blander i Henrik Gerner. Og du har hatt juleutstilling også. Du kan jo se på dette, så... Det har allerede vært noen salg her, jeg bare nevner det. Det er bildet her som har for eksempel blitt solgt. Du ser jo rød prikk på det. Det er jo en fantastisk åpning før vi har åpnet. Du har også solgt et bilde. Så du har også en hel vegg i Moss barnebibliotek. Det er kjempefint. Skrevet mye. Jeg var en som heter Lille Otto, men jeg skal ikke plage deg med å fortelle hvem du er. Ja. Hvis ikke du har veldig lyst. Nei, jeg har ikke noe spesielt lyst til det. Nei. Men altså, dette med insekter og mikroorganismer, og det å male organiske mønstre på mikro- og makronivå, det er noe vi kan ta med oss rundt bildene. Det er en slags visualisert biologi. Det synes jeg det er veldig i tiden nå da, med biologi. Og at hvis ikke de krypene er her, så blir det vanskelig for oss også, slutt, på de stort og smått. Så kanskje man kan kalle det litt sånn kaos og kompleksitet i miniatyrformat. Absolutt. Ja, men det ser du nikker helt til. Ok, og så er det en dame her som har stilt opp en sånne lamper. Særlig den oransje her nede er jo helt... Der er du! Der er du, vet du. Det er kjempefint, og du heter Cecilia. Jeg heter Cecilia. Ja, for da har alle fått takk, og så da kan du være litt barnslig voksen i dag da. Og så se litt både med øyne og hjerte. Da vil jeg si at jeg ønsker hjertelig til lykke med denne Out of Space Experience Vernissage og salgsutdeling. Den er her ved åpnet. Skål! I'm not good in talking. I'm an artist. I rather not talk too much. Ida, thank you very much. You're welcome. Come on. Mona! This event would not have happened without Mona. Thank you very much. Nice to meet you. The most important person that is always in the backstage, very shy. Where are you? Where are you? This is the person that nothing would happen. This is the first week. Next week we're going to have 8 other artists that are going to exchange with us. All of them from Moss.
young, but all of them are talents. All of them are going to have maybe they get platform, and this place is going to be full of light and action for the next 3 weeks. So next week, eight, the week after another eight. Is it clear? So every time you pass him, you're going to see new things. I like it fast and interesting. My way. It's all thanks to Wenche. Ja, det er ikke kommet sånn.